getting a bottle of sunshine. Take a step back, don't you look back, my honey, now. Out with the breeze where the wind speaks in color. Trying to make sense of these strange nights of summer. Trying to make sense of these strange nights of summer. Then I think to myself, what a crazy man. Beautiful, beautiful world out there. It is such a crazy man. Beautiful, beautiful world out there. Jeg hadde tenkt at jeg hadde vært i høyden i jula. Høyden biter ikke nå. Veldig. Oi, oi, oi. Du burde nesten prøve å skyte her, faktisk. Ja. Fordi det er helt forferdelig. Jeg har kjøtt 4 bommer på stående i VM, vet du. Kommer tilbake til meg. Hver gang. 0-4. Går vel før det er over. Det blir bedre nå. Ta 4 pluss 9, trener på for stafett i morgen.
Så, men er vi klar til i morgen? Ja da. Uten å tvile og sånn. Ja. Men jeg ønsker at du gjennomfører som i dag. Så. Ja. Ok? Good, good. Tett på mann, synteknikk, ja. Det ikke snille. What a crazy man, beautiful, beautiful world out there.